Arnli Atkelien er, ja. Og nå passerer jeg dem bakom Ravloa. Og han her er vel på vei tilbake til start og mål. Det er ikke noe OL-fart på herene her, nei. Og før så var jo herre Arnli Atkelien-rennet, det var jo egentlig et sånn turrenn som gikk opp gjennom dala. Ja. Startet i Vinje og gikk opp gjennom dala. Ja. Men så har det vel vært fare for, det har jo ikke vært nok snø for å få til det her rennet da, så nå har de gjort om det til et mer lokalt renn. Ja. Vesteravloa er passert, og nå skal de til å begynne på en sånn klatretappe hen. Vi hører nå på låta at det er ikke alle som tar det like alvorlig. Men nå venter vi på at det skal komme en pulje med løpere ut av småskogen enn der. En kæve er vel i Pyeongchang. Og her er det både klassisk og litt skøyting. Og vi ser at skøyting er mer effektivt enn klassisk. Her kommer hjelpemannskap i tilfelle krise. Ja. Jeg tror det er nokse. De holder seg til løpene da, i hvert fall. Ja, bra! Bra. Der så vi Klæbo rykke. Og er det to forskjellige retninger? Ja, de fer andre veien på vei ut da, vet du. Ja. Og nå begynner vi å nærme oss stadion og innspurten på Arne, ja, han Kjellin, vet du. Så vi går en tur på stadion og ser om det er noe liv. Skulle det være med liv? Ja, det er litt. Vi har ikke skjønt i det hele tatt hvor løypa går hen. Ja, frem og tilbake, men nå ser vi at det kommer noen inn hen. Og det er jo våre venner fra litt tidligere innspurten ved Ravloa, faktisk. Som nå kommer inn hen da. I godt driv. Det har vært en bra dag. Det er selvfølgelig spikerbua vi står og ser på nå da, og står litt bakom målgården. Her kommer det da et kobbel som har vært innom svingen og snudd. Og kneskiing ser vi også faktisk. Et eksempel på vårt hjem, ja. Nå er det sist svingen, og så kommer de mot mål snart. Med den vakre skihøta på skistadionet i bakgrunnen. Enda flere på vei inn for mål. Med knegården. Da har vi en litt utradisjonell målgang på tur her. Det er start nummer 16. Jonas Nurland Helgaas og start nummer 20. Men Sivert Skavhaug. Så er start nummer 31. Ferdig med sitt løp. Irene Haugan. Og for dem da, som ikke er så råttig opptatt av ski, så går det an og driver med litt aking og hen i nærheten av skistadion der. Og det er jo litt artig for oss å tenke på at startstreken som vi har nede i snøen henne,
Og bortover hen, det er egentlig en svær myr på sommerstid. Da løper han på tur mot mål. Start nummer 55 med en Petter Grein Karlsen. Og så start nummer 13 og 9. Så de på tur mot mål i main 21 til 35, og det er start nummer 105, Jonas Austad. Og så er det start nummer 108, Espen Sundsvik. Så en start nummer 62, ferdig med sitt løp. Børge Sørli Sørholt. Så er det start nummer 107 som er ferdig med sitt løp. Jon Magnus Haugen fra Humlevik igjen. Og det er premie på begge de to. Høres ut som et veldig snilt renn der alle får premie. Det er bra. Da er det løpere på tur mot mål, Kognelli. Det var start nummer 76, Sigrid Vives Skjerve. Så var det... Ja, hen fortsetter det selvfølgelig å komme inn løpere utover dagen, og det har det vært vi også. For vi setter jo ikke inn i den bua der vi da, vet du. Men så vi ruser fra mål fra Vinje skilag. Det er Jon Gudding som har gjort unna sitt løp. Og med Jon Gudding så ruslet vi henne ifra. Ja. Ja. Ja, hvordan er det? Er du fornøyd med løpet? Ja, kom deg rundt. Det er jo det som er målet hele tiden. Det var en lang løp egentlig. Jeg vet ikke, jeg tror det var 18 kilometer. Det er såpass, ja. Tror det. Ja, jeg vet ikke. Ja. Nå blir du med på film, da. Å, ja. Så hvis du vil se noe til publiken om dagen, så må du se nå. Men det er bare ut og gå i skiløpene. Ja, det var veldig fint før, så jeg.